dritkult. Men her er det jo ganske stort spenn fra at du kommer til nevrologen, og du har liksom fått en kronisk sykdom som du skal ha medisiner for, og så kommer fysioterapeuten på en helt annen side og bare, nå gønner vi på. Nå skal du trene hardere enn du noensinne har gjort. Liksom, hvordan møter du det på det da? Ja, og det er jo ekstremt utfordrende, kanskje, i forhold til alle de med fatigue, som de aller fleste har. Ikke sant? Og det handler jo også litt om disse mytene igjen da, sant? For det en av de store mytene her er jo sånn, har du fatigue, så får du mer fatigue av å trene. Sant? Det er jo en klassisk myte. Det er det. Og så er jo kanskje sannheten stikk motsatt. At de aldri har hatt så lite fatigue, som etter de begynte å trene, og kanskje begynte å systematisere treningen, og kanskje de blir helt kvitte. Velkommen til Fysipodden. Mitt navn er Fredrik Sjøberg, og i dag skal vi sammen utforske et tema innen fysioterapien. Vi intervjuer eksperter og deler erfaringer skal forbedre din praksis og forståelse av kroppens funksjoner. Vi tilbyr også relevante forskningsartikler og ressurser knyttet til hver eneste episode på våre nettsider fysi.no. Enten du er erfaren fysioterapeut, student eller bare nysgjerrig på faget, så tror jeg du vil finne noe verdifullt her, og la oss sammen utforske dagens tema og lære noe nytt. God lytting! I dag så skal vi snakke om MS, multiple sklerose. Og jeg sitter her med Morten Eriksen Hagenes, som er nevrologisk fysioterapeut på Oppsalklinikken. Du har vært med på podcasten før, og da snakket vi om slag og behandling av spastisitet. Riktig. Og i dag så skal vi jo da, som sagt, prate om MS. Og jeg har gledet meg til å prate med deg om dette her, fordi jeg selv så har jeg veldig lite erfaring med håndtering, behandling av pasienter med MS. Først og fremst så er jo MS på en måte en arvevsdannelse på sentralnervesystemet da. Man refererer ofte til disse plakkene som man kan se på MR og slikt. Og det jeg også vet er at det er en kronisk sykdom, og så fort du på en måte er diagnostisert med MS, så vil ikke det bli bedre, sånn at du vil ikke bli friskere fra det, kanskje. Tja. Men dette her er spennende temaer vi skal dykke inn i da. Nå prøvde jeg meg på en veldig sånn et svagt forsøk på å fortelle hva MS er. Hva hvis jeg spør deg da? Nei, altså du er jo absolutt inne på det. Så altså, MS er jo en kronisk autoimmun demyeliniserende sykdom. Som kjennetegnes jo ved på en måte attakker eller plakkdannelser på en nervevev i hjerne og ryggmarg. Men altså det som du nevnte litt, at man ikke nødvendigvis blir noe bedre av det tenker jeg at jo, det kan man faktisk bli. For det kommer medisiner som gjør at man blir friskere av det, og så vet man kanskje at fysioterapi også har en rolle oppi den biten der. Spennende. Og hvem er det som får MS da, hvis vi snakker litt sånn kjønn, alder og geografi? Det er interessant, og man har ikke alle svarene, men man vet veldig mye om det. I Norge så tror man det er rundt 14 000 personer som har MS. Man ser at det er mye hyppigere blant kvinner enn blant menn. Klassiske MS-pasienten som de nydiagnostisert er kanskje kvinne 32, beklager. 32. Eller så vet man jo at forekomsten er hyppigere jo lenger vekk fra ekvator man er i verden. Og så vet man også det at hvis man har bodd langs ekvator og så flytter til Norge for eksempel, så øker forekomsten igjen. Ja, det der altså. Så det der er veldig interessant. Og så vet man også litt sånn hvordan det utarter seg hvis man flytter motsatt vei. Men det er liksom ikke det er ikke der jeg har min dybdekunnskap, men man ser liksom at det er noen sammenhenger, både i forhold til avstand til ekvator, men også i forhold til genetikk. Og så er det jo ikke sånn at MS er arvelig, men man vet at det er en arvelig komponent der. Så man ser noen opphopninger. Av og til for eksempel at det kan være mor og datter, eller to søsken, eller... Men den komponenten er såpass liten at man ikke kan på en måte si at det er en arvelig sykdom. Du nevnte dette med attakk. Hva er det, og hvordan kan man se at noen har et MS-attakk? Nei, det kan man jo egentlig gjøre på to måter. Det ene er jo det kliniske, sant? At man kanskje opplever en akutt forverring i funksjon. Og det andre er jo at man kan se det på MR. At det er et nytt lakk på en måte på hjernen eller på ryggmargen. For 10 år siden så tror jeg vi sa at det var cirka 10 000 MS-pasienter i Norge. Nå er vi på opp mot 14 000.
Og det handler nok om to ting. Det ene er at vi har et veldig godt MS-register, på en måte der alle blir registrert ordentlig. Og så handler det også om at diagnosekriteriene er litt endret. Okay. Sykdommen heter jo multippel sklerose, så det ligger jo litt i ordet at det ikke bare er en, men det er flere på en måte attakker eller flere arrdannelser. Men nå kan man få diagnosen selv ved ett attakk. Ja. Så ikke noe multiple, men én sklerose. Så det er jo en liksom vesentlig endring da. Ja. Før så ble de kanskje hengende litt i luften, når man kalte det for en klinisk isolert hendelse. Og så ventet man til at man fikk attakk nummer 2, og da satte man diagnosen MS. Ikke sant, ja. Altså nå gjøres det i større grad allerede ved første attakk. Ja. Og det er jo kanskje mer liksom klinisk, altså den typisk første attakk er jo kanskje en opticus nevritt. Ja. Tape syn, og at det blir forstyrret. Og kanskje en ren irritasjon på selve øyet, på en måte. Ja. Det klør og svir og hovner opp. Riktig. At du får en veldig tydelig synsforstyrrelse da. Men så er det jo også selvfølgelig noen som får akutte lammelser, både motorisk og sensorisk. Og det kan være det kan være veldig dramatisk i enkelte tilfeller. Mens andre kan være litt sånn at de får en lett droppfot, eller litt sånn at de plutselig begynner å snuble litt når de løper, eller har liksom gjentatte fall når de løper i skogen. Ja, ikke sant? Så, ja. Ja, og jeg ser jo for meg at det er jo veldig tett knyttet til hvor disse plakkdannelsene kommer i sentralnervesystemet. Absolutt. Og hvis man ser for seg at for eksempel det her skjedde i ryggmargen et sted, så kan man jo kanskje få paraplegi. Ja. Eller hvis det skjer et sted i hjernen, så kanskje man får mer en hemiplegi. Ja, jeg tror ikke det er så himla lenge siden man begynte å bli opptatt av denne ryggmargen, altså. For tidligere så var det nesten bare hjernen det ble tatt MR av. Sier du det? Og da var det kanskje ikke så lett å se at MR-funn og det kliniske stemte overens. Nei. Mens nå i større grad så blir det også tatt regelmessig bilder av ryggmarg. Men jeg synes fortsatt at det gjøres veldig sjelden. Altså det er hovedsakelig hjernen nevrologen er opptatt av. Ja. Og så på forespørsel eller ved behov så tar de ryggmargen. Jeg har ikke helt skjønt på en måte hvorfor de velger å ikke ta ryggmargen, men det er nok det kliniske bildet, altså. Men ja. Men dette med at de nå har endret kriteriene litt for diagnostiseringen, handler det også om å kunne iverksette legemiddelbehandling raskere? Helt klart. Og det er jo avgjørende. Så altså er det noen områder der det har vært store fremskritt kanskje de 10 siste årene, så er det jo medisiner. Altså det har kommet en hel haug med nye medisiner. Før så kunne jeg alle utenat på rams, og visste nøyaktig hvilke medisiner som skulle inn i hvilke rekkefølge. Og det handlet om at man hadde sånn trappemodell med først skal alle prøve de medisinene, og så når du har prøvd de og de ikke fungerer, så skal du opp på neste trinn, og så er det alle de medisinene du får tilgang til, og så hvis de da ikke fungerer, så opp på neste trapp, og så er alle de medisinene. Riktig. Mens nå så tar man det første best, eller det beste først. Og da ser man, sånn er det. Harde skyts med en gang. Blir kvitt alt av attakker, på en måte, altså den inflammasjonsprosessen som på en måte er på nervevevet. Det er liksom om vi bare får stoppet det først, med en gang. I stedet for på en måte gå omveier via andre medisiner som kanskje er rimeligere, eller først. Fordi dette er jo en autoimmun sykdom, der det blir inflammasjon i sentralnervesystemet. Absolutt. Så da er egentlig det førstehåndsbehandlingen under attakk at de skal få dempet denne inflammasjonen, kanskje med kortikosteroider eller et eller annet. Og så er det mer en andre ordrebehandling med medisiner som... Ja, så da er det jo på en måte en akuttbehandling med klassisk er jo noe som blir heter Solomedrol, som er en sånn intravenøs kur som blir gitt på mens du er innliggende på sykehus. Gjerne sammen med en del andre steroidepreparater. Og så er det jo om å gjøre å forhindre at man får flere attakker. Sant? Så det er jo da disse bremsemedisinene kommer inn, som man sikkert har hørt om. Bremsemedisin for MS. Og det er jo medisin som hovedsakelig skal forhindre nye attakker. Og det er jo vesentlig for å holde en god funksjon over tid. Det er jo færrest mulige attakker, og helst ingen attakker, på en måte, fra du har begynt på medisinen. Så det er jo det man på en måte streber etter med disse medisinene, det er å finne medisinen som gjør at du ikke får et eneste nytt attakk. Så da ligger det liksom grunnlaget kanskje for fysioterapi da, eller for liksom å jobbe med andre tiltak fremover. Har du en pasient inne som fysioterapeut som stadig har nye attakker, så blir det stadig tilbakesteg, og kanskje det du har fått til i forhold til trening og behandling, så rykker du liksom litt tilbake til start hver gang.
Det kan jeg se for meg. Så det der er jo en kjempeviktig bit. Og vi hadde ikke kunnet gjort en god jobb som fysioterapeuter hvis ikke den medisinske biten hadde vært. Riktig, og her ligger du på en måte litt under at det har vært en veldig stor endring over de siste årene, hvordan man diagnostiserer de, hvordan man behandler de. Det er jo også ulike kategorier innen MS. Du har attakkvis MS og progredierende MS. Og det vært noen endring der over liksom fordi hvis jeg husker rett, så det absolutt flest som har attakkvise MS, og så færreste har færre prosentandel har progrederende. Ja, altså de aller fleste som får diagnosen får på en måte diagnosen relapsing remitting MS, som jo da en sånn attakkvis MS som man kommer seg etter på en måte, mellom attakkene. Ja, og ved diagnosetidspunkt så det, altså jeg tror totalt sett, hvis du ser på alle som har MS i Norge i dag, så det 50% som har attakkvis MS, eller relapsing remitting MS. Okay, ja. Og så ser man at halvparten av de, over tid, så blysser attakkene ut. Ja. Mye sikkert på grunn av gode medisiner. Ja. Men det blysser i hvert fall ut, og mange av de da kan kanskje slutte på medisinene, og det de da over det vi kaller for en sekundær progressiv fase. Okay. Altså sekundær progressiv MS. Og så har du da de siste 25% blir det vel da, som fra dag 1 på en måte blir kategorisert eller klassifisert som en primær progressiv MS. Og det jo litt som altså jeg tenker at det jo på en måte en sykdom som går jevnt og trutt fremover, men uten attakk. Men sånn summa summarum på enden av streken der, så tror jeg ikke nødvendigvis at de noe dårligere enn disse attakkvise. Nei. Sånn at de bare blir forverret i attakker, mens de primærprogressive jevnt og trutt. Ikke sant? Og det føler jeg kanskje litt misforstått både blant pasientene og kanskje blant oss fysioterapeuter eller oss fagpersoner. Og de tenker, nei, har du fått primærprogressiv? For den så aggressiv og progressiv. Men det misforstått. Det ikke nødvendigvis sånn det Det bare det at da går det jevnt og trutt kanskje gradvis litt nedover. Mens med disse attakkvise så kan du våkne opp en morgen og være lam fra liv og ned. Så slipper du med primærprogressiv på en måte. Men driveren i sykdommen vel mer eller mindre det samme, fordi du har jo da kanskje mer subkliniske attakk da. Absolutt. Absolutt. Og så det, men det bare at, altså, og dette jo kanskje også noe av det som litt nytt, for før var det bare de som hadde attakkvis MS som fikk medisiner. Og nå får også både primærprogressiv og sekundærprogressiv får også bremsemedisiner. Ja, det var jo... Det jo kjempeendring på medisinfronten i forhold til det. Ja. Hvor stor effekt de har av det, jeg usikker på. Okay. Men de får i hvert fall tilbud om, og de får de medisinene. Ja. For noen har de sikkert effekt. Jeg har ikke lest noen studier på det, men min erfaring at det ikke er noe halleluja-medisin. Riktig, på disse som sekundær eller primærprogressiv. Ja. På de attakkvise så det halleluja. Ja. Det viktig å vite noe om også hvordan de responderer på den behandlingen da. Nå har vi jo pratet litt om diagnosen og på en måte litt hva nevrologene og legene gjør når de iverksetter behandling. Et scenario jeg kan se for meg jo at siden det her man kan få sensorisk utfall, motorisk utfall, nevrologisk utfall. Det ikke uvanlig at pasienter kan oppsøke fysioterapeut som første instans når man får typiske sånne symptomer. Når det man skal få det på radaren at kan det her være MS? Du nevnte jo dette med synsnerven i sted. Det jo kanskje litt sånn altså en ting jo sånn kanskje før de har fått diagnosen, men jeg tror kanskje det som enda mer realistisk scenario jo kanskje hvis du har en MS-pasient inne fra før, og så får de et attakk, og så skjønner de ikke selv at det et attakk. Det skjer veldig ofte i hvert fall hos meg. Så da det jo liksom jeg som sender de på legevakten eller sender de på sykehuset. Ikke sant. Så jeg tenker at der har vi en kjempeviktig rolle. Og så nå har du plutselig blitt litt verre. Dette var litt rart. Kan det være en urinveisinfeksjon? Har du en eller annen luftveisinfeksjon eller noe i systemet? Hvis ikke, da mistanken om et attakk ganske stor. Og da det inn og så sjekke seg på sykehuset. Ta alt av prøver. Det den viktigste biten, tenker jeg, i forhold til det der. Og har vi selvfølgelig inn en ny pasient, på en måte som vi aldri har sett før, det har liksom ikke vært noe, det ingen MS-diagnose som foreligger på en måte, så det straks litt vanskeligere, for det at når det gjelder pasienter med nevrologiske symptomer, så kan jo det være ganske mye forskjellig.
Og det som skulle treffe liksom blink på at dette må være MS på en måte. Jeg tenker at det skal godt gjøres. Så der er vi jo avhengig av nevrologene, og at utredningen på en måte skjer på sykehuset. Men vi kan jo selvfølgelig gjøre en undersøkelse og skrive en god rapport og henvise videre, der på en måte alle disse funnene blir oppsummert. Men jeg tenker at det er liksom ikke vi som skal sette noen diagnose. Nei, sant. Nei. Ja, det er mer, ja. Men ok, så typisk man kan få litt sånn prikkete følelse ved et attakk da. At det blir liksom prikking. Ja, attakk kan jo være alt. Ja, men snakker vi så mye at det kan gå på for eksempel tarm- og urinveier også? Absolutt. Det kan det. Ja, men det er jo hjernen. Altså, hjernen styrer jo alt. Så mening, alt kan skje. Men det klassiske er jo kanskje en opticus nevrit. Kanskje lammelse i fjeset. Veldig mange med MS-attakk. Da går jo slagalarmen. Man mistenker hjerneslag. Og så nei, det var det ikke. Det var et MS-attakk. Det er jo også en gjenganger, på en måte. Så tenker jeg man skal ikke være redd for å henvise det inn til akuttmottak eller akuttinnleggelse på sykehus når man har noen inne. Pasientene føler ofte at det er litt sånn overivrig, og det var ikke nødvendig. Men som regel så får du en kjempetak etterpå. For det var det helt riktig å gjøre. Ikke sant? Og som regel så har man riktig, og de få gangene man kanskje ikke har riktig, så har man i hvert fall utelukket det. Og så kan man ta det med ro. Men veldig mange av de kunne jo fått akuttbehandling da, og sluppet et stort attakk. Og så blir ikke det tatt i tide. Og så får man jo en lang jobb å gjøre med rehabilitering etterpå. Ja, sant. Så den akuttmedisinen er kjempegod. Den stopper attakkene ganske godt. Ja, så la oss, fordi man får inn en pasient som har fått diagnostisert MS, og så hvordan er det du kan gå fram for å på en måte prøve å kartlegge litt om det har vært noen nye attakk der? Liksom, fordi her har du jo altså et helt nervesystem å boltre deg i. Hvordan går du fram og kan taktisk liksom spørre deg litt fram? Jeg tenker man må gjøre en grundig kartlegging, rett og slett. Se litt på, begynn med de store tingene. Hvordan går personen? Hvordan er det med løping? Hvordan er det med hopp og sprett og hink og tjo og hei? Altså, hvis det er en god høy funksjon på denne personen. Og så kan du, hvis du ser at det er noe rusk her og der, så kan du begynne kanskje å teste litt mer spesifikt, sant? I forhold til balanse, sensorisk funksjon, er det noe nummenhet? Og så er det jo litt sånn å være litt uredd i anamnesen, sant? Tørre å spørre om hvordan det er med blæretarm, seksualfunksjon, og de tingene der. Liksom, at du tør på en måte å spørre om det. Det er viktig. Så så tenker jeg det er en viktig bit i det. Sånn hukommelse og de kognitive funksjonene. Ja, det er jo sjelden at det er noe stort problem tidlig i forløpet. Selvfølgelig viktig å spørre hvordan personen opplever det, men jeg ville ikke ha brukt noe ressurser på å kartlegge det i en førstegangsundersøkelse på en relativt oppegående pasient som kanskje driver og joggeturer i skogen og sånn. Ja, det kan bli litt feil også, kanskje. Vet ikke, men det du kan ha på en relativt nydiagnostisert pasient er jo fatigue-problematikk. Det er jo kjempestort problem. Flertallet av MS-pasienter sliter med fatigue. Så ja, men det er jo hvis du skisserte en kvinne 30-åra, har barn, jobb, hvem er liksom du er sliten da? Ja, det er noe med å kunne klare å skille litt mellom de ulike typer slitenheten, eller sant? Og de fleste vet hva som er mer sånn normalt sliten og mer sånn ekstremt utmattende sliten. Og det som er sånn ord som er sånn gjenganger på det, at de føler liksom det er sånn hjernetåke. Altså det er bare et sånn lokk som ligger over toppen. Bare kanskje tenker rasjonelt, og ting som de før har klart helt fint, det fungerer liksom ikke. Så de aller fleste, spør man noen sånne kontrollspørsmål på det der, så klarer stort sett pasientene selv å tenke seg frem til hva som er det ene i forhold til det andre, altså. Så, ja. Men helt klart, og det der er et klassisk eksempel, altså. Veldig, veldig, veldig vanlig. For alle tenker, ja, men alle med små barn er jo sliten. Ikke sliten på den måten. For da kan du sove deg uthvilt igjen. Og lade batteriene med søvn. Det klarer du stort sett ikke å gjøre med fatigue. Riktig. Ok. Så hoppe og sprette, spørre litt sånn generelle spørsmål om hvordan funksjonene, om det har vært noen endring i funksjonene i kroppen. Ja, så gjør nå alle de vanlige fysioterapitestene, sant? Det er jo ikke noe hokus pokus. Nei. Så gjør nå det du kan fra før. Ser du at det er
litt halting på en måte i gangen. Så ja, gå inn i det da. Hva handler det om? Er det dårlig hoftestabilitet? Er det noe med mage rygg? Er det en droppfot der? Hvorfor halter denne personen? Så kommer som regel til bunns i det hvis du bare prøver å lete litt. Ja. Følge det opp. Er det noe annet som du pleier å spørre om, eller som litt sånn klassisk MS? Nei, jeg pleier jo alltid å spørre om de har kontroll på attakkene, om de selv skjønner når de har attakk og ikke. Ja, det et godt spørsmål. Siden jeg opplever at det har de stort sett ikke. Og om de har en plan for hvis de tror at de kanskje får et attakk, hva skal de gjøre da? Og det jo litt sånn, det ikke nødvendigvis sånn at det vårt ansvar, men ofte så jo fysioterapeutene kanskje de ser hyppigst. Og derfor har vi forutsetningene for å plukke det opp mye bedre enn kanskje fastlege eller pasientene selv, eller vi ser det jo litt mer objektivt. Så hvis du har en pasient, du ser kanskje en gang i uken for eksempel, det veldig mye lettere for deg å plukke opp at her var det, det noe som ikke stemmer. Dette var veldig annerledes. Så det det ene, få de til å selv på en måte forstå, for vi jo ikke rundt i hele tiden, sant? Så litt sånn pasientopplæring i forhold til det. Og så det jo litt sånn i forhold til jobb da, for eksempel, altså i forhold til tilrettelegging på jobb, hva kan man på en måte få til der, og litt sånn, altså hvis fatigue på en måte veldig dominerende, så det jo kanskje å drive med litt kartlegging der i forhold til hvor går energien hen. Hvor skal man legge inn støtet? Skal man bruke energien på jobb, eller på familien, eller på seg selv, eller hvor skal man bruke den energien man har? Så når man har snakket litt, blitt litt kjent med hvordan disse symptomene arter seg for det individet, hva det noe undersøkelser og tester du som regel prøver å tilstrebe å gjøre på denne pasientgruppen, eller? Ja, jeg pleier å gjøre en litt sånn standardiserte tester, sånn 6 minutters gangtest, mini-best-test, og du kan jo selvfølgelig gjøre tøgg og disse andre vanlige testene også. Det jeg mest glad i, og som nå etter hvert mine pasienter begynner å bli mest glad i, det jo å filme de. Og det jo spesielt hvis du skal følge pasienter over tid, der man kanskje har kartlagt og funnet et problem, jobber med det problemet for å forbedre det, trener hardt, massiv innsats fra fysioterapeuten og pasienten, og så filmer man det litt sånn underveis, og kanskje mot slutten av det tiltaket. Det synes jeg knuser alt av tester, det må jeg bare si. For det blir så synlig, spesielt for pasienten. Så hvis den pasienten hører, ja, men før skårte du 21, og nå skårer du 22, du har jo fremgang. Det sier jo ikke den pasienten noe som helst. Nei. Så hvis de får se liksom 2 videoer med sine hverandre på en skjerm, før og nå, da blir det så veldig synlig. Så da, det et virkemiddel som jeg er veldig glad i. Så stort sett også filmer jeg de med pasienten sin egen telefon, så de har videoene på sin telefon, eier filene, ingenting som lagres hos meg, så har ikke jeg noe ansvar for det. Og det synes pasienten også veldig fint. Og så, da kan de jo til og med brife med å vise til folk, sant? Se, sånn var det før, og sånn det nå. Så det et verktøy som jeg er veldig glad i. Men her ligger det egentlig at i denne filmen så har det vært en positiv progresjon, da. Fordi når det blir arvevdannelse på nervevev, da, så blir jo funksjonen nedsatt i det vevet, og det regenereres ikke kanskje det gjør det, men hvordan blir de bedre, på en måte? Vi jo inne på det, for det ble jo gjort noen studier for en del år siden som viste at trening, gjerne med fysioterapeut, kan faktisk reversere noen av disse attakkene. Sånn som med MS så det jo hovedsakelig myeline som blir brutt ned. Sant? Det jo liksom isolasjonen på ledningene i nervevevet. Og myeline jo kjempeviktig i forhold til hastighet på transporten av nervesignaler. Sant? Så med en gang myeline blir brutt ned, der nervecellen eller signalen egentlig bare hopper på myeline, i stedet for å gå gjennom aksonet, det som gjør at det går så fort. Ikke sant? Når det blir brutt ned, så må det liksom gå inn i dette vanlige aksonet, på en måte, til alle signalene, og da går det mye senere. Da går det tregere. Så det jo liksom kanskje noe av de tidlige symptomene, at kanskje en bevegelse går seigere, eller treigere, eller man blir litt svakere. Og det jo på grunn av myeline begynner liksom å bli brutt ned. Ikke sant? Og så hvis det veldig aggressivt, så blir jo hele aksonen, eller hele nervecellen på en måte også brutt ned, og ødelagt. Og så har man sett på studier at ved hard trening, der man virkelig setter krav til at det skal skje noe, altså man skal ha kontakt, den muskelen skal yte, signalet må frem,
så ser man at man får en remyelinisering. Nei, sier du det? Altså at myelinet bygger seg opp igjen. Det kult. Og i enkelte tilfeller så man faktisk sett at man også kan få en liten reparasjonsprosess på selve aksonet. Altså at til og med nedbrytelsen som har skjedd der, og reverseres i en viss grad. Ja. Og det er jo ganske banebrytende. Ja, det er det. Ja. Så der har man jo egentlig gått fra tidligere, for 15-20 år siden, så skjedde egentlig sånn veldig stor paradigmeskifte på det der. Ja. Der man gikk liksom fra at man fikk beskjed hos nevrologen at ja, du må spare på kreftene, sånn at du ikke bryter mer ned enn nødvendig. Ikke sant, ja. Til at man har sagt, kjør på. Tren så hardt du kan, så ofte du kan, så mye du kan. For da skjer det noe med de nervene som blir brutt ned. Så ja, så det er jo sånn kjempeskifte. Ja, det er det virkelig. Men hva er det som kjennetegner denne treningen da? Nei, det har jo man også forsket mye på, men man ser at det må være høyintensiv trening. Ja. Så det er blitt gjort flere studier for eksempel på det med 4x4 og en del sånne andre ting. Ja. Jeg tror kanskje man landet litt på at 4x4 ble litt for brutalt. Ja. Spesielt hvis man var litt for dårlig med oppvarming og nedtrapping. Og da var det kanskje litt sånn andre sekundære ting som kanskje stakk litt kjepper i hjulene for at man skulle få mest mulig ut av de øktene. Ja, riktig. Så da har man liksom tenkt, en litt sånn gylden middelvei, men det skal fortsatt være ganske høy intensitet, altså. Ja, ja. Så tung styrketrening, for eksempel, og kanskje 4x4 intervaller på tredemølle i forhold til kondisjon og sånn også. Absolutt. Ja, riktig. Ja, fordi jeg er jo veldig med på den tanken at tung styrketrening, så må du virkelig rekruttere muskelfibre, og på en måte nervesystemet må jo bare fyre på alt det kan. Ja. Men tanken bak en sånn tung utholdenhetsøkt, da, er det... Så, dette vet man jo egentlig ikke, men det er jo forsket veldig mye på det i forhold til for eksempel hjerneslag og sånn også, sant? Man ser liksom at du skal opp på 90% av makspuls, for da skjer det noe med nervecellene, på en måte. Det er noe med oksygenet. Så det ser man jo også med MS, altså, at det er veldig fordelsaktig. Jeg tenker det handler jo litt om fyring det også. Altså skal du yte liksom disse intervallene som skal kreve såpass mye, så må du mobilisere. Ja. Og du må ikke bare mobilisere pusten, på en måte. Du må jo ta i med hele kroppen. Ja, virkelig. På en måte. Så det er noe i det momentet der, på en måte, som gjør at det skjer. Så jeg tenker det handler nok om aksjonspotensialet hele tiden. Ja. Sant? Du må bygge opp nok aksjonspotensialet til at du får fyringen. Ja. Er du med? Jeg er med. Ja, så, det er dritkult. Men her er det jo ganske stort spenn fra at du kommer til nevrologen, og du har liksom fått en kronisk sykdom som du skal ha medisiner for, og så kommer fysioterapeuten på en helt annen side og bare, nå gønner vi på. Og skal du trene hardere enn du noensinne har gjort. Ja. Liksom, hvordan møter du det på det da? Ja, og det er jo ekstremt utfordrende, kanskje, i forhold til alle de med fatigue, som de aller fleste har. Ikke sant? Og det handler jo også litt om disse mytene igjen da, sant? Ja. For en av de store mytene her er jo sånn, har du fatigue, så får du mer fatigue av å trene. Ja. Sant? Det er jo en klassisk myte. Det er det. Og så er jo kanskje sannheten stikk motsatt. At de aldri har hatt så lite fatigue, som etter de begynte å trene, og kanskje begynte å systematisere treningen, og kanskje de blir helt kvitt det. Så ja, det der er... Så får man den alliansen gjennom å gi pasientene erfaringer. Ja. Sånn, så man begynner jo selvfølgelig aldri på full guffe, og time nummer 2, da er det 4x4 på tredemølle. Man bygger stein for stein, og skaper en god allianse, og skaper den gode alliansen, så får du jo stort sett pasientene til å gjøre nesten hva som helst. Fordi at de stoler på at det er det riktige å gjøre. Riktig, ja. Så jeg tenker den alliansen må på plass først, sånn at du på en måte har vinduet for å utforske litt videre. Ja, både det å få bygget erfaring med trening, men også det hvis man har en... Ja, du nevnte for eksempel droppfot i sted. Det å liksom tørre å skulle gå for det med en droppfot. Absolutt, og da må du jo sørge for at rammen er på plass for det. Sant? Så da må du kanskje inn med et eller annet hjelpemiddel som gjør at det ikke er noen fare for at den personen skal snuble, når du virkelig skal yte så hardt. Ja. Og så er det jo, altså den andre siden av dette er jo at, altså jeg sa 15-20 år siden kom dette paradigmeskiftet i forhold til trening og sånn. Jeg får jo fortsatt inn pasienter her den dag i dag som har fått streng beskjed fra nevrologen sin at de må spare på kreftene. Ja. Sant? Ja. Og siden har ikke de snakket med noen nevrolog. For de er jo den sannheten som gjelder. Og da er det jo vår jobb som fysioterapeut å fortelle, ja, det trodde man faktisk da. Men nå vet man bedre. Ja. Det er blitt helt annerledes. Det er kjempeviktig at du trener og er fysisk aktiv. Så det, selv på en måte om verden har gått fremover, så er det jo mange pasienter i dag som faktisk har fått den beskjeden. Ja. Og selv om de kanskje har fått med seg at de lurer å trene, og at de
prøver å være flink, så jeg tror for mange så henger den beskjeden fortsatt i. Ja. Så der også har vi liksom en sånn viktig jobb å gjøre i forhold til å overbevise de virkelig. Om at det er viktig å være fysisk aktiv. Ja, for hvis du får en beskjed av nevrologen at sånn, nå må du spare på kreftene, og så blir det på en måte litt konflikt i informasjonen som blir gitt, da. Så er det jo, ja, man må jo få bygd en tillit til at det jeg sier er det som gagner deg best. Jeg tror man bygger best gjennom å gi pasientene erfaringer med at det budskapet man leverer, det er faktisk riktig. Det stemmer. Jeg kjenner det på meg. Og jeg ser på videoene som vi har tatt at det blir bedre. Ja, men så klassisk så tar du time for time og har primet deg til at sånn, vi skal til et punkt hvor du skal trene, du skal ta i veldig hardt, men vi skal gjøre det litt gradvis gang for gang da. Ja, og har du liksom en MS-pasient som er liksom helt nydiagnostisert, så er det jo kanskje ikke så mye symptomer. Det som er viktig det å gjøre, det er å gjøre en kartlegging, få alt inn i journalen, og så sier du til pasienten, ta kontakt hvis det skjer noe i fremtiden. Hvis du får et attakk, eller hvis det er et eller annet som ikke stemmer, eller føler at det er noe som ikke er som det skal, gi meg en lyd, så tar vi en ny sjekk. Og da har du grunnlaget liggende der. Kan du sammenligne? Er det noen endringer her? Eller ikke? Hvis det er noen endringer, så tar du tak i det. Av og til så er det ikke noe mer enn det man trenger å gjøre sånn til å begynne med. Så det er ikke sånn til å si at alle som har fått diagnosen, det er liksom beinhard trening, men det gjelder jo egentlig det samme for de som for deg og meg, på en måte, sant? Det er viktig for de å være fysisk aktiv, så jeg tenker i en sånn tidlig fase, så er jo det kanskje den viktigste jobben vi gjør. Motiverer de og heier på de, klapper de på skulderen og sier at du er så flink som gjør dette her. Veldig, og gi de troa på at det kan bli bedre. Ja, absolutt. Så altså det er jo litt sånn stor sak, men jeg ser jo sjelden en pasient med MS som ikke blir bedre. Ikke sant? Og det er jo litt sånn, man tenker liksom på diagnosen og at den er en progressiv sykdom og alt dette her, men som regel så blir det bedre hvis man gjør noe fornuftig. Og så selvfølgelig følger man de over mange 10 år, så ser man kanskje at det jevnt og trutt kanskje har gått litt nedover, men i en sånn tiltakssetting, der man kanskje ser på over 1 år kanskje, eller noen omgangen, så ser man som regel en ganske god progresjon, altså, i fysisk funksjon. Det er interessant. Ja. Og det er jo allerede fra å komme inn her i dag og føle at hele denne MS-boblen er litt ullen, da. Fordi det var på en måte sånn jeg lærte det på skolen, så var det veldig mange sånn uhåndgripelige ting som fatigue. Du har et helt nervesystem hvor det kan komme plakk. Hvordan er det arter seg? Men allerede nå, så det er jo egentlig, det handler jo om det basale her også, da. Å være trygg i de avgjørelsene man gjør sammen med pasienten. Ja, altså jeg synes det er jo en veldig sånn spennende pasientgruppe å jobbe med. Det kan jo faktisk skje masse. Sant? Jeg føler jo kanskje at det er min jobb å overbevise også fysioterapeuter om at det er ikke så skummelt som du skulle tro, og det er ikke så dystert, og prognosen er ikke så dårlig som man skulle tro, på en måte. Så det lønner seg på en måte å ta i et tak. Jeg forventer alltid bedring. Ellers, jeg tenker sånn, hvis ikke så må man revurdere hva man holder på med. Så man skal forvente at det skal skje noe med de tiltakene man iverksetter. Og det handler jo også litt om hvor du skal legge listen i forhold til trening og sånn, ikke sant? Så nei, de skal bli bedre. De skal bli bedre, Og jeg hører og ser det på deg, at de her blir jo bedre, og det er et stort potensial i fysioterapi også. Spesielt hvis ikke de har vært vant til å være fysisk aktiv, sant? Kommer de fra inaktivitet til plutselig litt sånn regimestyrt, kontrollerte former på trening, alle blir jo bedre av det. MS eller ei, på en måte. Sant? Og disse også blir det. Sant? Det er liksom noe av det som er poenget. Så mye av vanlig, basal treningskunnskap kan man absolutt applisere på disse. De som kanskje er unntaket her, som vi ikke har snakket noe om, er jo de som har en ekstrem varmeintoleranse. Varmeintoleranse? Ja. Okay, og det er det en del pasienter med MS som har. Og det vil jo si at med en gang de får økt kroppstemperatur, så slås bryteren av mellom hjerne og kropp. Stort sett ikke så brutalt som det, men de blir veldig dårlige. Så de kan kanskje være fra å komme gående til å ikke klare å gå ut igjen fra kontoret på en måte etterpå. Så de skal man være litt obs på. Og kort fortalt så tenker man da kanskje mer intervallaktig aktivitet.
prøve kanskje å ha litt kjølige omgivelser. Og så finnes det også masse gode kjølehjelpemidler man kan bruke. Kjølevest og litt sånne ting. Ja. Det kanskje eneste liksom red flagsen i hard trening av personer med MS. Ja, det var en bra heads up. Har du inntrykk av at de blir slått ut lenge da, hvis det først... Ikke nødvendigvis. Men de som også har den varmeintoleransen, de har jo kanskje erfart at det funker dårlig å sitte i solen, eller dra til syden, eller litt sånne ting. Så de er kanskje litt oppmerksom på det fra før av. Men det er jo en fin ting å spørre om gjennom nesen. Hvordan de reagerer på varme. Ja, virkelig. Ja. Er det noen flere sånne myter? Det har jo vært det veldig sånn, hvis jeg husker rett, så var jo før man så at MS hadde disse plakkdannelsene på MR, så var det jo nesten litt sånn synergier til hvordan ME er i dag. At det var litt sånn hysteria, at det var sånn noe kvinner fikk, det var noe det var liksom ikke helt anerkjent. Nei, det tenker jeg vi er langt forbi. Problemet er jo kanskje at det finnes en del som blander MS og ME, sant? Så der har man en utfordring, men det er jo to helt forskjellige ting. Som jeg tenker man ikke kan sammenligne, men det er klart at en del MS-pasienter opplever nok litt av den fatigue-biten, som kanskje de med ME opplever. Så der har man kanskje en fellesnevner. Men jeg tror kanskje fellesnevneren stopper der. Rett og slett. Rett og slett, ja. Det er jo to helt forskjellige sykdommer, og MS er jo en altså, misforstår meg rett, men det vet man definitivt hva det er, og hva det skyldes. Man vet mekanismene bak, man vet hva som er medisinen. ME er jo kanskje et fortsatt litt uløst mysterie. Man vet ikke helt nøyaktig hva man har med å gjøre. Og så er det jo et lite mysterie fortsatt også på MS, altså, for nå er det gjort mye forskning i forhold til Epstein-Barr-virus, for eksempel, der man ser på en måte at det er en sammenheng mellom de som har hatt Epstein-Barr-virus i kroppen, og utviklet MS senere. Men man vet ikke helt hvordan det henger sammen, på grunn av at det viruset er jo så utbredt. Det er veldig mange som har det som ikke får MS. Men de som forsker på det håper jo kanskje da at de skal klare å utvikle en vaksine som gjør at ingen får MS lenger. Eller i hvert fall veldig mange færre. Så det er liksom fremtiden. Det er et forskningsfelt i bevegelse, så absolutt. Men ok, her er det egentlig to store ting som er viktig da. Det er at man må ikke være redd for å trene i hardt, med mindre de har en temperaturintoleranse. Og fatigue er også et sentralt begrep for MS-pasienter, for mange MS-pasienter i hvert fall. Ja, men ikke være redd for å trene hardt selv om de har fatigue. Ikke være redd for å trene i hardt, og kanskje også systematisere og planlegge hvordan du skal legge opp treningen i forhold til hverdagen og jobben, og hvilke kurver vil du legge eggene dine i på en måte da? Ja, og tenk også at disse også trenger tid på å adaptere muskler på en måte i forhold til den belastningen som blir gitt, som alle andre. At du ikke går fart ut. Du må liksom bygge opp gradvis toleransegrad. Spennende. Nå har vi snakket mye om på en måte den praktiske teorien i hypotetiske eksempler. Vi har en spalte på podcasten som heter aha-opplevelser, hvor egentlig vi da prøver å knytte dagens tematikk opp mot en pasientcase som på en måte er litt sånn, kall det kryptert for taushetsplikten. Har du noen opplevelser med en MS-pasient der du kan fortelle litt om på en måte, hvordan det artet seg, hvordan personen copet med sykdommen, og hva dere gjorde, og hvordan effekten av dette var? Ja, jeg vet ikke om det er litt aha, men det er jo klart at jeg føler jo liksom, jo lenger man jobber i dette feltet, jo mindre aha blir det. At man kanskje forventer at det skal være litt aha. Men jeg hadde en mann en gang som var rundt 50 år, tror jeg. Dette er ganske lenge siden, men med MS. Litt sånn, han hadde jo fått denne beskjed om at han skal ta det litt med ro og spare på kreftene. Han hadde jo gjort som han hadde fått beskjed om, og pliktoppfyllende kar, og masse smerteproblematikk, en del spasisitet, og gangfunksjonen gikk brått nedover. Ja, alt dette var knyttet til MS. Helt klart. Så diagnosen var på en måte på plass. Men det var jo også den diagnosen og beskjeden han fikk, som gjorde at han var såpass inaktiv da. For det var liksom det han tenkte var viktig. Ellers så kom han jo på en måte til å havne i rullestol veldig fort, hvis ikke han var flink å spare på kreftene. Men
den store aha-en oppi det der var at jeg iverksatte jo litt det som jeg har prøvd å forkynne her nå. Jevn, gradvis progresjon, tørre å belaste, tørre å bruke, gi en erfaring med at å bruke kroppen er bra, og at det føles bra, og at beina lystrer bedre hvis vi gjør det. Og med han så gikk det såpass bra at jeg husker ikke hvor mange ganger jeg hadde han. Jeg tror det var under 10 ganger. Og han opplevde til slutt at gangfunksjonen hans var helt normal. Nei. Altså alle symptomene forsvant. What? 0 hjelpemidler, skjønte ikke problemet. Han følte han var kvitt hele sin MS. Og det er jo klart at det er jo sånn ekstrem variant, som sannsynligvis havner mer om inaktivitet og lært ikke-bruk, enn på en måte at han hadde sånn voldsom progresjon på en måte i det han gjorde, men kanskje litt begge deler. Yes. Det er jo vilt. Men det sier jo litt om konsekvensene av de tiltakene som blir gjort. Sant? Her var tiltaket roe ned, skåne, og så med en gang man på en måte tar vekk den begrensningen, så ser man hvor fantastisk kroppen klarer å rydde opp selv, hvis man bare tillater det. Hvor lang tid snakker vi sånn i uker omtrent da? Jeg så han over en sånn 4 måneders periode, tror jeg. Så i løpet av de 4 månedene så var han ganske så fit for fight. Ja, fy flate. Etter det, altså. Og så lurer jeg på om vi introduserte en ny medisin til han også, i det momentet der. Det er en sånn, det blir kalt for gangpillen. Det er en medisin som heter Fampyr eller Fampridin. Det er noen synonympreparat ute og går der nå, som er laget for å hovedsakelig forbedre gangfunksjon. Men man kan også forbedre fatigen ganske betraktelig hos mange pasienter. Så det kan være greit å vite om, så bare noter dere det. Ja. Så min aha-idé var jo, oi, hvor fort han ble så bra. Ja, fy søren. Det var min store aha. Det synes jeg var veldig gøy. Det var utrolig å høre. Jeg hadde ikke forventet at det skulle være et forløp med en MS-pasient når jeg kom inn her i dag. Nei, sånn kan det faktisk være. Altså, vi har en kjempeviktig rolle i det der, og vi kan utgjøre en kjempestor forskjell. Både i form av informasjon, altså gi pasienten god informasjon, for det at Dr. Google har ikke alltid rett, på en måte. Og på Google så finner man som regel alltid worst case scenarioene. Altså det er clickbait. Det som får klikk er jo alltid det verste, eller det mest ekstreme. Sant. Det gjelder jo stort sett ikke for den gjengse pasient. Så informasjon, og så veilede i egentrening, hjelpe de å finne aktiviteter så de kanskje kan holde ut med over tid, som de synes er gøy, så gjør at du får denne kontinuiteten. Og så må jo vi inn med litt sånn spesifikke fysioterapeutiltak i forhold til funn under undersøkelser, eller hvis vi ser at det er noe som avviker fra normalen, da, så prøve å forbedre akkurat det. Ja, nå har vi nydelig oppsummert på slutten der i korte trekk hvordan vi skal håndtere og holde i det her da. Vi pleier å lage et innlegg på fysio.no hvor vi legger til relevante forskningsartikler, lenker, andre ressurser. Er det noe du tenker at den engasjerte lytter som har lyst til å lære mer om MS bør lese? Ja, altså jeg har vært engasjert i et prosjekt her i Oslo som heter Nevronet. Og det var et prosjekt som handlet om å øke samhandling og øke kunnskap blant fagpersoner rundt pasienter med MS. Og da var det 3 diagnoser vi tok for oss. Det var på en måte nevromuskulære sykdommer, og så var det dystoni, og så var det MS. Så vi har laget en nettside som ligger liksom under OUS. Så der er det liksom en helt egen side som heter Nevronet, og der kan man liksom klikke seg inn. Og det ligger masse stoff om MS. Så vi kan legge ut den siden. Absolutt. Og så er det lurt å klikke seg inn, for det er delt opp i 2 på en måte bolker. En er for helsepersonell, og det andre er for pasienten. Men jeg tenker, klikk inn på alt som har med for pasienten å gjøre også. Der ligger det så mye informasjon som er kjempenyttig. Og for oss fysioterapeuter. Det der er jo en superviktig ressurs for både pasienter og fysioterapeuter som jobber med nevrologiske pasienter. Absolutt. Bruk den siden. Ja, virkelig. Den lenker vi til. Kjempebra. Tusen takk for en spennende prat. Jeg har blitt så mye mer optimistisk til MS og fysioterapiens rolle i det. Jeg har lært masse i dag. Håper jeg dere som har lyttet også har lært noe. Da finner du innlegget på fysio.no, og så er jo
det kommer jo mer nevrologiske temaer etter hvert, og det har vært veldig fint å få prate med deg, Morten. Kanskje jeg spør deg om å låne tiden din senere en gang. Det er bare å gjøre. Ja. Hyggelig prat. Herlig. Da snakkes vi senere, og ha det bra. Ha det. Det var alt for denne episoden. Takk for at du lyttet med. Husk å abonnere for å holde deg oppdatert på fremtidige episoder, og del veldig gjerne podcasten med kolleger og venner. Følg oss på sosiale medier for nyheter, tips og oppdateringer. Har du spørsmål, kommentarer eller ønsker om temaer vi burde ta opp, send oss en melding eller gjerne en e-post på post@fysio.no. Vi vil gjerne høre fra deg. Inntil neste gang, ta vare på deg selv og de rundt deg, og fortsett å gjøre en forskjell gjennom din praksis. Ha det bra!